Taktekking med spon gammelt kjent både her i landet og ute i Europa. Spon har vært bruket både på kirke og på vanlig hus. På stavkirken legger det dekorativt utformet spon som kan ha ligget med fornying siden mellomalderen. Materialet har vært eik eller furu. Enklare form for spon har vært bruket på vanlig hus. Fra Sør-Østlandet har vi skriftlige opplysninger om at spon var alminnelig kjent i mellomalderen. Sentrale bygder i Trøndelag var et av de strøkene der spontaket var mye utbredt. Her hadde dels ligget over i tevling med tørv, og teggertaket greide ikke å tegne ut. Men etter sist krigen er det utkonkurrert av moderne tekningsmaterialer som plate og jern, aluminium og nye kunstprodukter. En av bygdene der spontaket dominerte var Skaun i Sør-Trøndelag. Her var det vanlig å bruke gran, som kappet stokken opp i kubber som er 13 tommer lang. Det svarte til lengden på den ferdige sponen. Treet skulle helst være nyfelt, da var det best å arbeide med. Veden har ikke så lett for å sprekke da. Måten de laget spon på i Skaun svarer til det som ellers er kjent i landsdelen. Men ellers i landet kan det være andre framgangsmåter som er kjent både når det gjelder tilverkingen og selve tekkingen. Størrelsen på spon kunne jo være annerledes antas. Kubbene blir først delt på langs, først i to, og så i fire. Margen skal ikke brukes. Den høgdomtråd har vekk. Av hver kubbe blir det såles fire ferdige sponskier, de kaller. Sponskien skal nå kokes. De har en stor gryt med vatten til det. Til lokk bruker de granbark med steiner på. De sponskiene som er koka, klyv dem opp til taksponen. For hver ski de tar oppi, legger de i at det er ny. Nå må de sette et merke på den skia de legger oppi, så de er sikre på at de senere kan skifte ut de rette skiene. Til slutt blir det at bare merke skia til grytene. Skal de nå holde frem med å koke mer, så må de variere merkingen. Etter at sponskia er koka, tar de til borken og fester skia til stabben med en klo. Sponkniven, som verktøy heter, går nå lett gjennom den koka granven. Det at veden er koka, gjør at det blir naturlig kløyvingsflata. Det igjen gjør at vattnet vil renne lettere til takflata. De har prøvd seg med spon som var skjæret med sag langs etter fiberretninga, og spon som var høvla, skingel og flis, som det blir kallet. Men de rekner at et tak til kløvd spon, sånn som her, held seg lenger enn i det skingel- og flistaket. Sponkløvinga drev dem i all slags vær, og det var godt å ha et tak over benken de sto opp med når de skar.
Om vintern kunde de halte in, for eksempel i mastu, som vi sier, eller i størhuset, både med koking og kløyving. Når de skjær, fører de kniven radiært, omtrent langs etter radien på stokken. Med det blir spoen litt tjukkere på den ene kanten enn på den andre, og de nøtter ut materialet godt med det. Den ferdige spoen skal altså buntes sammen. Da legger de spoen i settingspannet, og de bruker tynnskrua til å snøre bunten sammen med. De bruker streng til å holde sammen med. Før var det bruket tynnband til å rogne eller lignende. Før var spoen ei handelsvare som de kunne kjøpe buntvis, men også den som kløvde for sitt eget bruk. Bunta spoen så skulle være lettere å frakte og ta at når de har bruk for henne. En ukes tid før taket skulle tettes, la de buntene i bløtt. Dersom en spikret i tørr spoen, så ville det bare sprekke. Her kjører de sponbuntene ned i laugen, det fin vattnet midt i bøgda. Nå er det et stort bur på Husby som skal tettes. Og det trengs mye arbeidshjelp til det, mer enn det garn selv kan makt. Da er det en gammel ordning som blir satt i verk. Innenfor det gamle nabosamfunnet har det fra langt tilbake utviklet seg samarbeidsformer etter tradisjonelle mønster. En hjert naboen for å få at hjelp selv en gang. Dona, dovning eller dugna kaller vi ordninga når naboen kommer sammen således. Hovedregelen var at den bare ba til donas til slikt arbeid som krevde mer folkehjelp enn det bonden selv rådde over. Og til arbeid som måtte gjøres på støtt tid. Den kresten de ba til var et tilfeldig innsirklet. Det kunne være gardsbruk innenfor et naturlig avgrenset busetningsområde. Oftest kunne kressene avgrenses etter hvordan busetningen vokser fram rent historisk, slik at gala og bruk som før hørt sammen utgjør i en kress. I skauen er kressen kallet baulaje, og det er fast. Baulaget til Husby er galene øst for kirka, Husby, Skauge, Rekstad og Sorstad. De ville helst ikke ga ut om kressen. Det skulle møte en fra hvert gardsbruk, men dersom det var et arbeid som krevde særlig mye hjelp, tenkte jeg at det møtte både 3 og 4 fra et enkelt bruk. På rettelig storarbeid treffte det til at de gikk ut om baulaget.
Husmenn var også med. En skulle tro at den som be til Donas takke for den hjelpen han skulle få. Men sjekken var at det var den som ble bedde som takka. Det var hardt å være sett utenfor. Det kunne blitt ille opp. Det var vanlig at han som skulle ha arbeid gjort var som en leier for arbeid. Han så etter at alle hadde det de trengte. Den bløte spoen ble hentet opp fra løyen i rett tid. Spiker måtte være nok til å tale og så videre. Hvor mye de gjort og ordnet seg på forhånd kunne være litt forskjellig med. Her gjør de ferdig støttspoen på de første raden på taket på forhånd. Støttspoen skar de 6 tommer langt av den ferdige spoen. Her legger de også spoen på raftet på forhånd. Andre ganger kan det nok hende at de venter med å gjøre det arbeidet Donas folket kommer. Først raen er til støttspoen. Først 5 tommer, så 8 tommer. Vi har nyttet av spoen med full lengd, 13 tommer. Så det satt det blir 3 lag hele veien. All han ba lov å komme til Husby om lørdagsmorgen. Det var ikke all slags arbeid en kunne be om hjelp til. I hver bøgd var det klare regler for det. Taktekking hørte likevel med overalt, om det var med tørv eller spon. Sjøsetting og landdraging til båter er reknet med mange stas. Skipsstrått er det kallet, og det er nevnt i de gamle norske landskapsloven. Nabohjelpa kunne virke som en forsikring. Dersom en av naboene var utsatt for brann eller en naturkatastrof, kunne en gjøre rekning med at de andre i nabolaget kom en til hjelp. Å få hjelp var likevel bare den ene siden til saken. Den som tog mot var pliktig til å gi igjen når andre trengte det. Og vanligvis var det ikke sett på som en plikt, men som en rett. Det henger vel mannen sammen med det i formen for sosialt og selskapelig samvær som utviklet seg i forbindelse med nabohjelpa. Her passer det å ha 7-8 mann på hver skit og taket. Til å begynne med står de på stillas her, men ofte kunne gjøre det således at de sto inn, da var ikke takbola eller taktroet spikret på forhånd, men de spikret taktroet etter hvert som de tenkte. Når taktroet er lagt først, og ofte når gammel takflater skulle repareres, så må de stand på utsiden av spiker.
Til å holde ben kant på hvert rad, bruker de et langt bent bord, som de kaller for rei, og er 4 tommer brei. Og de holder reia således at når ned langsida ligger langs etter den ene rae, skal de spike det neste rae mot øvre kanten til reia. De skyter 4 tommer når de flytter reia. Da vil det alltid bli tredobbel tekking. Men spoen blir ikke lagt med omlegg bare etter takfallet. Hun blir spikret med omlegg også i sideretninga. Der været står sæle fra en kant, måtte omlegget snuas deretter. Hver mann får av spiker omtrent 1 meter brei takflat. Så snart han er ferdig med sin del til rae, roper en reia går. Det samme roper neste mann, som er ferdig, og når sist mann har ropet, går reia 4 tommer opp etter. Og så les heller han på til de når møne. Arbeidet enn jeg kom så langt at jeg fikk det sponsoren. Jeg skulle kjøre ned og kvitte og kjøre hjem og... Øl gjør godt når den blir tøst. Han var ikke så fion også, ja. Fion, ja. Ja, de var jo nøye om det, vet du. Så de kunne sette den i spongryta for å få til kvitten til å koke. Kvitten skulle være ned. Akkurat. Det skulle være litt å bli. Ja, om det er bra det. Det var fast regel at arbeidsfolket skulle ha god oppvartning, så donan følte med seg ekstra arbeid for å komme på gala også.
Den vanlige middagsmaten var kjøttkake og sveskraut, og så var det øl og drikk. Men det kunne også være bottesup og sveskraut, som de skal få her. Det var ofte samme kresen som ble bedre til Jesbu, som ble bedre til Donas. Men mange steder i landet kunne være annen belagsgrense for bryllup og likferd. Etter matøkta bærer det til at med tekkinga. Attåt duren fra spikringa går praten levle med talerike historier. Stadig avbrottet med utropet «Reia går!». Spon som de ikke er helt fornøyd med kaster de bare ut. Det kunne bli mye tenningsved å finne rundt husveggen. Når de tek to sider til taket med det samme, ble det gjerne tevling mellom de to laja om hvem som nådde mønet først. Avflytningen mot Møne er som det med raftet. De måtte solle såg og støttspoen her også. Det nærmer seg slutten på arbeidet, og kvinnfolka i baulhaje kommer rømme til grauten. Som gala kunne nok skaffe mjølk nok selv. Men her var regelen at kjeringene i baulhaget kom med et spann rømme kvar. Så fikk de være med på dansen etterpå, om det var tid og krefte til det. Det siste draet er med støttspoen, så det satt om mot Møne blir tredobbel tekking. Etter at alle spoene spikret, skal det legges kjøl på Møne. Vindskiet med dekkbord skal settes på. Og så kan de sist karene gå til taket etter fullført arbeid.
Ja, han ligger bort fra her. Nei, det er ikke så en mann. Det blir ikke det. Et slikt tak kunne ligge opp til 30-40 år før det trengs reparasjon. Tekkardonene er som regel unnagjort på en dag, som takk for strevet for all rømgrøt til kvelds. Spontekkinga er nå avløst til andre teknikker. Dona skjer med å nå sjeldnere og sjeldnere i bruk. Men samværsformer og samarbeidsformer, det trenger folk stadig. Det er bare det at de finner seg andre måter å te seg på.